Takk for det, president. Hvor mange årsverk brukes på anbudsbyråkrati i barnevernet, og hvor mange av disse er nødvendige stillinger for oppfølging og tilsyn med kommersielle tilbydere? Råd Hofstad Helleland. President, så, som kjent så utøves det offentlige ansvaret i barnevernet av både staten, ved Bufetat og kommunene. Begge forvaltningsnivåene foretar anskaffelser fra private aktører, og det anskaffes et mangfold av tjenester. Det foreligger ikke tall for årsverk brukt på det her i kommunene, og spørsmålet fra representanten må derfor avgrenses til ressursbruken i Bufetat. Bufetat bistår kommunene med plassering utenfor hjemmet. Det ansvaret kan utøves ved kjøp fra private, så vel som plasseringer i egne tiltak, og tiltaket som velges for det enkelte barn skal være forsvarlig. Ressursbruken i forbindelse med valg av riktig tiltak, godkjenning av tiltaket og kvalitetssikring av tiltaket er det samme, uavhengig av om Bufetat utøver sin bistandsplikt utelukkende ved egne tiltak, eller om tiltak kjøpes fra private leverandører. En stor del av Bufetat er derfor den samme, uavhengig av om private eller offentlige tiltak velges. Tilsammen så kan det anslås at om lag 20 årsverk er knyttet til disse funksjonene. Jeg vil imidlertid presisere at denne ressursbruken omfatter både ideelle og kommersielle aktører, da prosessen og oppgaven i hovedsak er uavhengig av hvilken type privat aktør det er snakk om. De ideelle aktørene utgjør noe under halvparten av de private målt i oppholdsdøgn. Samtidig brukes det ressurser på gjennomføring av en egen anbudskonkurranse forbeholdt ideelle aktører på institusjonsområdet. Og det foreligger derfor ikke tall for hvor mange av ovennevnte årsverk som er knyttet utelukkende til arbeid med kjøp fra de kommersielle. Henriksen. Takk for det, president. Det var interessant svar, spesielt sett i lys av at kommersialisering er en hovedprioritering for denne regjeringen innenfor det statlige barnevernsområdet. Vi ser at anbudsveksten i private kommersielle tiltak er større enn i offentlige tiltak, og stillinger og penger skal prioriteres til barna, mener Arbeiderpartiet. Og det er spesielt viktig at kommunenes barnevern har nok folk til å møte alle de ungene som trenger hjelp og forebygge. Men president, det statsråden tidligere i denne salen har kalt for en historisk satsing på stillinger, det er et utsagn som jeg finner ganske underlig. Og selv om ikke statsråden nå kan si konkret hvilke stillingsårsverk som går med, så er altså veksten i årsverk i kommunalt barnevern bare 90 under denne regjeringen. Hva er årsaken til at ikke det kommunale barnevernet styrker mer? Statsråd Hofstad Helleland. Ja, president, det er interessant å diskutere såkalt privatisering av velferden og barnevernet. Den såkalte privatiseringen, den skjøt virkelig fart under de rødgrønne, med Arbeiderpartiet og SV i ledelsen. Det var også et resultat av at staten, som skal ha ansvaret for å tilby de mest sårbare barna gode og individuelt tilpasset tiltak, så var man ikke klar for det, fordi det var for dårlig utbygd kapasitet og tiltak. Dermed ser vi at private kom på banen og klart å tilpasse tiltak for det enkelte barn. Det er veldig synd at Arbeiderpartiet bestemte seg for å avskaffe nå alle de kommersielle aktørene, og jeg ser frem til hvordan Arbeiderpartiet skal klare å gi alle barn i Norge som trenger et spesialtilpasset tilbud den løsningen som de har krav på, når halvparten av landets kommersielle aktører da skal ikke få lov til å komme. Tid ute. Henriksen. President, med all respekt å melde, så virker det som om den historiske satsingen som regjeringen har skrytt av i salen i dag, henger i en utrolig tynn tråd. For det som er det historiske løftet under denne regjeringen,
det er at det er aldri kommet så mange rapporter og tilsynsutsagn som viser hvor mye som er galt med barnevernet, og regjeringen gjør altså ingenting. Og de stillingene, jeg har utredningsavdelingens oversikt her, president, regjeringen har ikke prioritert en eneste stilling, ikke en stilling så lenge de har hatt budsjettansvar. Ikke en stilling er gått til kommunalt barnevern. Og da er mitt spørsmål, når statsråden nå sier at det er en historisk satsing, og hun ikke kan vise til hvor mye av ressursene som går til anbudsbyråkrati i kommunene, så vil jeg spørre, hva består den historiske satsingen i? Hofstad Helleland. President, det er ikke riktig det som representanten Henriksen sier. Det er en historisk satsing, det er over 900 stillinger som er økt for det kommunale barnevernet mellom 2013 og 2017. Det er en sjelden satsing, og den øremerka satsing på ansatte i barnevernet i kommunene. Vi er opptatt av å ha gode tilbud og tiltak i nærheten av der barna bor. Derfor så har vi aktivt gått inn og satset på et bedre barnevern i kommunene, slik at kommunene kan gå tidlig inn, de kan forebygge, gå inn med hjelpetiltak, slik at vi unngår mer alvorlige hendelser. Vi har nå satt i gang en storstilt kompetansestrategi i tillegg til den store barnevernsreformen som vil gi oss et bedre barnevern.